I dag vi på plass på Nio House på Karl Johan, og der har de da en presentasjon av 2 nye modeller. Og de har invitert folk fra appen sin, Nio Friends eller hva det heter, for å se på denne bilen. Så det rimelig folkefullt, og det jo nærmest en fest. Vi begynner med det mest interessante først. Den som antageligvis kommer til å treffe det norske markedet aller best, det den nye SUV-en EL6. Den 4 meter og 85 centimeter lang. Det vil si at det fortsatt en ganske stor bil. Han fortsatt større enn Tesla Model Y, og ganske mye større enn ID4. Og da har vi faktisk dekket de 2 mest solgte bilene i Norge for øyeblikket. Og verdens mest solgte også. Du har jo dørhåndtakene som jeg vant til. Design jo egentlig veldig lik EL7, vil jeg si. Har de skarpe kantene her sånn, som jeg kjent med, men nå har den litt rundere hjulbuer. Så har den fått tanklokket bak. Tidligere så har den jo hatt det foran. Og så baklyktedesign også litt annerledes. For den går jo opp på EL7. Og så har du flush vinduer hele veien. Det egentlig ganske kult det også. Så det vinduet helt bak her. Og så jo bilen todelt i fargen. Det svart tak, og det jo åpnbart panoramatak. Det vi jo vant med fra før. Da går vi inn. 4 forskjellige materialfarger inni. Tror ikke vi skal bruke så veldig tid på det innvendige, fordi vi har jo testet en hel haug med nye modeller før, og det egentlig helt likt. Men setene skal ha blitt bedre, mye bedre stopping, 5 massasjeprogrammer, 20-veis justering av setene. Du har også masse ventilasjon og varme hvis du bestiller den med riktig pakke. Jeg synes det litt kule fargevalg Nio holder på med, og så har du fortsatt de der kvistene fra regnskogen som du har limt sammen. Nå har de ikke satt på tenninga her, så vi får jo ikke se instrumenteringa eller betjeninga, men det har vi gjort fra før, og du ser at dette her veldig likt det vi ser i ET5. Og selvfølgelig Queen-setene. Nå ikke dette her helt fullt utslått, for du kan få den ned, og en fotskammel opp, og det den ikke på den her. Og så har du veldig enkelt til bilmenyen, nødvarsleren, og den der veldig kjekk å ha, siden du har dørhåndtak som inne. Kan jo ta med at alle bilene, tror jeg, faktisk har det de kaller for jeg kaller det Alcantara, men de kaller det vel for mikrofiber, gjør det. Vi ser stille setet sånn at jeg sitter godt foran her, så skal vi gå bak. For dette jo en svær bil fortsatt. De jo ikke De innrømmer jo mer enn gjerne at dette her en konkurrent til Tesla Model Y, og har jo prissatt den tilsvarende. Det skal vi komme tilbake til. 2 Isofix, og så har vi dette her med en USB-C. Da har du faktisk en USB-C her også. Her har du betjening av klimaanlegg og varmeseter, kjøling, og skal være ganske mye betjening på baksetene også. Og hvis du bestiller Luxus Plus-pakka, tror jeg det heter, da får du faktisk varmeventilasjon og massasje bak her også. Og når vi først her, det haugevis av folk her, massevis av bråk. Jeg håper dere hører hva jeg sier. Så det jo skyhøy takplass her. Kjempeplass under setet. Og enorm plass til knærne også.
Her det jo ganske hard bakside, men det spiller ingen rolle. Og så, hello. Og så har vi i midten bak her, så det jo selvfølgelig flatt gulv, og jeg får god plass her. De her kunne gjerne gått lenger inn, sånn som de faktisk gjør hos Tesla, men bilen her jo nesten, den jo 1,95 brei, sånn at faktisk så kan jo 3 voksne sitte her, og jeg har jo fortsatt skyhøy plass til taket. Så skal vi gå baki. Her sånn, så har du visst nok opp til 680 liters bagasjerom. På pressemateriellet så står det 573 liter. Det mulig at det med gulvet oppe, sånn som det nå. For hvis du åpner det, så får du faktisk et kjempestort rom her. Du kan ikke legge det ned, du må enten ta det ut eller ha det oppe. Da har du noen luker her til subkasse og sånne ting. Det ikke noe frunk på de bilene her. So what you see is what you get. Du har noen fine lastekroker her fremme. Så har du den der, kan det jo være en bagasjeroms tildekker der. Så har du til å henge bæreposer. Veldig liten. Her har de ikke lært av Skoda. 2 romslige lys, og så selvfølgelig har du elektrisk baklukke med sparkefunksjon også, tror jeg. Nio EL6, den går jo på det samme understellet som ET5. Det vil rett og slett si at den har 4-hjulstrekk, 2 motorer, den sterkeste motoren bak. Les testen, så ser du akkurat hvor mye effekt det husker jeg ikke akkurat nå. Men til sammen så yter i hvert fall bilen 490 hester, eller 360 kilowatt, og 700 newtonmeter. Det holder jo til en akselerasjon fra 0 til 100 på 4,5 sekunder, og det jo rimelig heftig egentlig da, for en bil i den størrelsen her. Frontdesignet jo rimelig likt EL7, som vi ikke har stående her nå, men da har du jo liggende kjørelys, og for første gang i Nios historie nå, så har du faktisk LED Matrix også. Og de styres både av kameraer og LiDAR. Det har jeg faktisk ikke hørt om at noen andre har. Du får den med 4 forskjellige felger. Enten du får 2 20-toms varianter og 2 21. Den bilen her får du også med hengefeste, men ikke akkurat den bilen her. Hengevekta på 1200 kilo. Så kan du ha 75 kilo på taket. Hvis du likte det du så nå, lik gjerne filmen, abonner gjerne, og for å få litt mer nyansert bilde av bilen og litt mer info, så går du inn på elbil.no og leser saken.